kalt sånn på... Ikke bli kaldt. Ok, vi går til broa. Velkommen til vår første episode på vår kanal. Yay! Hallo, og velkommen til den første episode på vår kanal igjen. Bare ta introen. Ja, jeg begynner å fylle noe etterpå, altså. Ja, vi tar samme mot dit, vel? Ok, men i hvert fall, det vi spiller på Survival Games 8 på Hive-serveren. 8? 7. så det er ganske morsomt, for jeg elsker mapper. Det er bygningen som bare... De har hermette deg. ja. Ok, men vi stikker broa, ikke sant? Ja, hvorfor ikke? Ja, jeg tok feil... Det gjør meg, ja. Det gjør meg. Jeg stikker helt over det, dere. Jeg skal stikke over det greiene der, helt da. Ta den kista, da. Åh, det er litt støft, da. Hva har du? Stensverd. Fuck deg, fuck mora di. Tusen takk. Kyste. Det er det snilleste du kunne finne på. Jeg har wooden axe. Bak deg! Karn. Stensverd. Jeg mistet splinten. Ta den. Ta den. Nei, jeg prøver. Nei, han er... jeg mistet sprinten min, ja. Så er det her. Ta stensverd. Det ligger på bakken! Ta stensverd. Han stakk, han også. Dø! Vi tar han der. Jeg har lyst på hjelmen hans. Au! Kom. Hjelp! Faen, han løper. Dumt å døde, da. Ja, da kan du dro og snakke litt og sånn, du, da. Ja, fint. Faen, jeg døde, jeg også. Nei. Ok, det var fint. Ok, ja, vi ses i neste runde! Velkommen tilbake til Survival Games, runde 2, runde 2 episode 1, på Survival Games 4, Reamped. Ok, nå gir vi alle her, ok? Jeg tror ikke jeg løper til midten, nei, jeg løper ikke til midten. Jo, jeg gjør det, og så springer Stina. Vi er nordmann, norske mann. Jep, ja, vi er norske mann. Ja, bror, vi er norske mann. Vi er norske mann. Ok, det er 150. Jeg stikker opp i det deres. Jeps, en mann. Treff. Alle norske team. Ja, tyngdom. Nei. For Norway. For Norway. Let's run. Enchant. Nei, jeg hadde enchanting. Bush. Jeg løper inn i Stormbreak-huset, men det er det siste rommet. Ja, jeg ser det. Hallo. Jeg stikker bort det. Nei, den kista er vekk, jo. Støff. Har du stensverd? Nei. Jo, jeg har to stensverd. Skills, mann! Er det deg? Ja, det er meg. Er det deg? Neida. Juhu. Stensverd, gutten. Sånn. Går du i tredje etasje der? Så går jeg på toppen. Ja. Er det her jeg er nå? Nei, der er jeg. Kiste. Spurt. Jeg er straks level 1. Jeg trenger bare 2 XP til. Stensverd. Ja, bue. Ok, jeg har 4 piler. Jeg har 8 piler, så da vi tar... Vi går 1 i spawn, da. Jeg må bare gjøre noe kjapt her, da. Jeg har bukser til deg. Jeg kan enchante. Dere, faktisk. Pass på noe. Nå er jeg tilbake. Ja, jeg har stensverd, så jeg går i midten av eieren-fyren som ikke har noen ting. Ja, men jeg går en... Oi, faen. Jeg går enchanter. Jeg skal på hendene dine. Kom igjen. Kom igjen, bror! Så drep meg. Bror, jeg skal... Nei, han heimikfyren, han norske fyren, det var. Jack plays MC-12. Du, jeg fikk bare han. Hvor masse poeng fikk jeg for han? 5 points, bare. Ja, da hadde han ikke mye. Ok, har du brun sopp? Nei, jeg har ikke noen sopper som han om sopp. Ok, kjenner du til spawn eller sånt? Jeg skal bare en kjente. Åja, bra. Bra, bror. Jeg må ha støvs. Jeg gikk inn i feil bygg. Flert. Jeg har bukser til deg, forresten. Takk.
Jeg går naken her, så... Eller var det riktig hus? Nei, jeg tror det er det der borte, ja. Ja, det er det. Nei, au! Hopper jeg. Ja, selvfølgelig. Jeg er dum. Alle går og... Jeg har bare en kukk igjen. En kakebit. Ja, det er her. Hvor er du? Jeg er i en kjentinghuset. Og da så. Jeg spør deg hvis de andre er. Der er du, mister fyr. Kan jeg få poengene dine? Få poengene dine. Han er der igjen, har han gått. Fett, bror. Sharpness 1, ferdig da. Diamond sword, du har diamond sword. Jeg skal ta en fyr her. Har jeg diamond sword? Ja, jeg har sharpness 1 like bra som et. Nei. Jo. Jeg har 5 pluss attack damage. Ja, men liksom. Ja, er det like bra? Ja, det skal være like bra. Det skal skade. Nei, jeg vet ikke. En venn av meg har sagt det hvertfall. Du har stemsel, ja. Jeg kan få litt bedre rustning. Jeg skal gå og kill en fyr her. Jeg må ikke feile nå, da. Gud, jeg tror jeg feiler. Jeg feiler. Nei, mann, nei! Søren, han er bare god. Nei, det er sikkert jeg som er dårlig. Fy fader! Jeg treffet altså 8 ganger, jeg har det på video, jeg treffet den 8 ganger, og jeg treffet meg 2 ganger eller noe. Fy! Ja, ok, men får gå rundt her og snakke litt grann da. Jeg skal bare sjekke. Snakk, skal jeg ikke si ha det bra? Kanalen, vi må snakke litt om kanalen. Jeg har fått meg en nytt headset, som er ganske bra, Razer Tiamat 7,1. Og så har jeg nå fått meg Camtasia, så det skal bli bra videoer. Ja, jeg tror det er du som skal ta deg redigeren fremover. Ja, jeg må bare lære meg det. Hvis ikke, jeg kan lære deg litt. Ja. Det kommer til å bli mye minigames. Og så kommer det til å bli byggeepisoder. Jeg bygger, så jeg er Minecraft-bygger. Det kommer til å være verdens beste server. IP-adress. Også til serveren vi spilte på nå, kommer til å være nede i description. Nede i ting-tang-tingen. Ja, altså... Der nede. Her nede, liksom. Der nede. Der Vene peker nå. Der nede. Her. Ja. Ja. Eller der. Ingen ser hva du gjør. Vi ses neste episode. Vi kan fly, vi! Jeg vet. Nei. Jo, ja. jeg kan fly. Spectator, du? Nei, jeg kan fly. Hvordan da? Jeg vet ikke. Slash Hallo. Fly. Ser du meg? Hva faen, hvordan flyr du, jævla kukk? Jeg vet ikke! Ha det!